Å, fy faen! Den var svær. Andre fløtte. Den er svær! Den der er større enn den i går. Her snakker vi 2 kilo lett. Å, fy faen! Å, fy faen! Det der er... Tror du? Det der er 3 kilo. Tror jeg er glad, eller? For at vi satt litt til. Det der er 3 kilo i hvert fall. Sjekk, da! Ny pers. Det der er 2,5. 3. Fy... Jeg har det på film, vet du. Har du det? Ja. Fy faen, den er svær.